Der sitter det jaggu meg en svær og steikje meg. Hallo folkens, og velkommen til en ny sjøørretsesong. Nå har vi kommet til 2025. I dag er det søndag 9. februar. Klokken er 1, og jeg ligger altså midt innimellom Jørpelandsholmene. Og det er aldeles nydelig vær, altså. Det er helt vindstille. Sola steiker ganske godt. Vannet er krystallklart. Det ligger på, hva kan det være, 3-4 meter. Det ser rett i bånn. Jeg ligger på Jørpelandsholmen og har solspeilet der. Og Jørpeland bak meg her. Og jeg kan se huset mitt herfra. Hvis dere ser det der jordet i skråningen der borte, det lange, firkantet jordet der, jeg bor da rett til høyre, for det er nesten helt øverst oppe i skråningen der. Der bor jeg. Så jeg har god utsikt utover akkurat her jeg ligger nå, fra terrassen min hjemme. Det er varmt og godt akkurat nå, men det har vært kaldt i natt. Det var frost i natt, og jeg hadde en plan om å starte å fiske inn i Jørpelandsvågen. Var på vei bort, men den var islagt. Hele vågen var islagt, så der nytta det ikke å fiske. Akkurat her jeg ligger nå, så er det ca. 3,5 grad. Borti vika der er det is. Det er masse folk på holmen. Det går bru ut til den holmen som ligger... Den holmen, ikke den nærmeste her, men den holmen, den store, der går det bru ut. Så der er det masse folk ute på tur i dag. Hører folk som snakker overalt. Den holmen, den går det ikke bru til, så der må man ha båt. Og jeg liker å fiske rundt den holmen. Og så litt innimellom her da. Men her må vi jo bare komme i gang og se om det er noe liv. Så har jeg mange spennende plasser på menyen i dag, som kan holde fisk. Så jeg setter dere fast på taket her, og så får vi se om vi finner noe fisk, rett og slett. Og så fisker jeg i dag med en ny kombo. Aldri prøvd denne komboen før, men dette er altså en ny stang, helt ny stang. Den lå under juletreet. Fra meg til meg. Så, det må man ha. Det er altså en G Loomis NRX Plus salt. Klasse 8. Der vaka det. Så det er altså en klasse 8, og så har jeg i dag satt på et Airflow Ridge Clear Delta, eller noe sånt, tror jeg det heter. Klasse 6/7. Det snøret som jeg har hatt en stund, men som jeg ikke har brukt noe særlig, for jeg synes det er alt for tungt, både på 6- og 7-stang. Men nå prøver jeg det i dag på 8-stanga da. Får vi se hvordan det funker. Det jeg liker med det snøret, det er at det er... Hele snøret er glass. Så får vi se hvordan det oppfører seg når det er så kaldt. Det vet jeg egentlig ikke. Så. Og så fisker jeg med rosa reke. Det er min favoritt, vinter og tidlig vår. Jeg fisker stort sett bare med det på vinter og tidlig vår. Hender av og til, sånn som i dag også, så går det an å hive på en kobberbass. Og prøver rosa reke først. Hvis den ikke tar på det, så tror jeg den tar på noe uansett. Ellers så har jeg store forhåpninger til denne sesongen her. Jeg har hatt 2 egentlig litt dårlige sesonger. Det irriterer meg litt, for at jeg føler jo ikke jeg har fått vist helt hvor bra fiske kan være da, selv i Rogaland. For det har vært 2 unormale sesonger nå, mens jeg har filmet mye smått og mange plasser som ikke har levert i det hele tatt, sånn som de pleier å gjøre.
Men jeg har tro på at det i år kan bli bedre, fordi det har vært så mye smått. De må jo vokse, så nå må det bli mye stort etter hvert. Jeg har i hvert fall troa på at det kan bli en god sesong i år, da. En litt mer normal sesong, for å si det sånn. Så jeg gleder meg til denne sesongen. Det snøret kjentes egentlig veldig godt ut. Glei godt, det er nysmørt da, men det kjentes ut til å være veldig fint på denne stanga her, altså. Så er det jo kanskje nå som det er så vindstille og sol, og så er jo fisken, og spesielt på vinter også, så er jo fisken veldig sky da, så det er jo gjerne ikke det optimale været for å få fisk da, for å si det sånn. Men det er definitivt det optimale været å være fisker og være ute på sjøen. Det stopper. Det er en liten trekk imot, det er nok at flua stopper. Det er lang og tynn fortom i dag. Det er ikke mye tegn til liv, og det er ikke optimalt med fjære nå, altså. Det er maks bad fjære i dag, altså. Full fjære klokka 2, det er verst egentlig det kan ha, altså. Nærmer seg. Jeg er imponert over hvor klart det er i vannet, altså, for her er det ganske dypt, 5 meter sikkert. Det ser rett i bånn. Jeg pleier aldri å se bånn helt her ute. Der er det en dæven steike. Så dere den? Der er bølgen av den. Det var en svær følgefisk. Det var en kilosfisk. Ja. Ok, kanskje vi skal ta et par kast til da. Det var søren meg en svær følgefisk. Der gikk hele snøret ut. Det var ikke helt perfekt strekk, men utrolig klart i vannet, altså. Helt ekstremt. Nå ligger jeg altså på, delvis på utsida av den ytterste Jørpelandsholmen, og ser fortsatt huset mitt borti skråningen der. Dette er jo akkurat her har jeg fisket en del akkurat her jeg ligger nå, og spesielt rundt de 2 steinene der.
Og så litt nedover her, og så bortover der. Det er god plass på våren, da, kan vi si. Her er det grunt, altså. Og det er steiner rundt omkring. Det er strøm. Det har snudd, tror jeg. Det kan være ganske kraftig strøm her, faktisk. Til tider. Hvis du går fra land, så kan du sikkert nesten vade ut her jeg ligger nå. Så her kommer steiner, vet du. Jeg vet ikke hva dere ser og ikke ser her, men rett ned her ligger det flere store steiner som du ville krasja i med hvis du gikk med båt, da. Jeg har selvfølgelig krasja i noen av de, jeg. Mange ganger. Det er så mange steiner ute her at det er umulig å ha kontroll på hvor de er. Nei. Nå er det ingen tegn til liv, da. Så vi må bare komme oss videre. Det var nesten 4 grader her nå. Så temperaturen steg med en gang floen snudde. For havet er jo ut den veien. Og havet er mye varmere. Det er rundt 6 grader ute i havet. Mens inne i fjordene her, så er det jo iskaldt og rundt 2 grader. Så det er klart når det fjærer, så siger det kalde vannet utover. Og så, når det flør igjen, så kommer jo egentlig det kalde vannet tilbake, da, men så kommer det også litt nytt, litt varmere vann, da. Men det blir jo aldri, vannet her inne i disse lange fjordene blir jo aldri helt utskiftet. Så det er jo mye kaldere inne i fjordene enn ute ved havet, da, for å si det sånn. Så i dag er jo mitt mål, er jo planen min i dag er jo også kjøre mot det varme vannet, da. Men jeg har ikke tenkt å kjøre ut av skjærs, altså. Det skal jeg ikke. Men kjøre mot, særlig nå når det flør. For da kommer jo det varme vannet fra havet innover. Et stykke da, i hvert fall. Der sitter det jaggu meg en svær og steikje meg. Holy shit! Holy shit! Oi, oi, oi! Å, den er svær! Det snakker 2 kilo. Holy moly! Og jeg har hatt syltynn fortom. Holy shit, altså! Mamma mia! Den er svær.
Steik meg. Puls 140. Pulsen er 140. 141 i puls nå. Holy shit. Den er svær. Oh my god, den er. Han er svær, men han er sikkert ikke 2 kilo da. Men. Oh my god. Jeg har ikke hoven ute heller. Jeg må få ut hoven nå. Gjett om jeg angrer på at jeg ikke har tatt ut hoven nå, da. Se den fisken. Ja, den er svær. Der kommer den. Rett under båten her nå. Jeg håper du ser den. Oi, oi, oi. Den er fin. Jeg tror ikke han er veldig feit, så det ser ut som en støing, altså. Er du klar til å gå i hoven, eller, kompis? Jeg tror han er det. Ja da! Den er svær. Han er svær, altså. Han er slank og skal få lov til å gå ut. Men det var en nydelig fisk, det, altså. Du har viklet deg helt inn i scenen her nå, du. Der er du løs. Du satt ganske godt. Så har du viklet deg inn i snøret. Du skal få gå ut igjen, kompis. Slapp av. Du har viklet deg aldeles inn i snøret. Skal vi se. Oi, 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 oi. Ja. Skal vi se om vi får en liten lengdemål på det. Ja, du er rundt 60. Se på den, dere. Svær fisk, rundt 60. Kom igjen. Der. Puls 99. Det var rått. Yes! Årets første sjøørret. Og den første på den stanga. 60 centi. Holy shit. På halv meters dyp. Ja, kanskje en meters dyp der han tok det. Her var det 3,99 grader. Det er jo egentlig i skyggen nå, da. Sånn sett ikke helt optimalt. Det er jo ikke en plass som sola varmer opp dette her. Men det at sola ikke skinner i sjøen nå kan jo være fordel, altså, for da er gjerne ikke fisken fullt så sky da med å gå inn på grunna. Jeg synes jeg så et vak når jeg kom kjørende her også, men dette var en fisk inn mot eller rundt en øy nå da. Ute i Idsefjorden. Jeg har Jørpelandsholmen rett bak meg der. Her er det altså rundt denne øya er det ekstremt mye liv i sjøen. I bånn, eller tang og tare. Veldig mye. Mer enn noen annen plass jeg har sett. Jeg har vært her flere ganger med
med ungene når de var små. Gått i land og gått i fjære her og med håv og fanget alt slags greier. Og det er ingen annen plass. Det har vi gjort mye rundt omkring overalt. Men det er ingen annen plass enn her. Her fanger vi mye mer enn noen annen plass, og masse, holdt på å si, arter som vi ikke får andre plasser. Det her er veldig rikt liv, av en eller annen grunn. Jeg har også fisket mye akkurat her jeg ligger nå, men om våren da, kan få mye fisk her eller jeg har fått mye fisk her om våren altså. Men nå er det vinter, det er ikke vår. Der, hva er det? Er det følgefisk? Prøvde å ta flua mi flere ganger. Hvor ble den? Steike meg, jeg følte ikke helt med, men der var det en følgefisk. Han var etter flua mi flere ganger. Jeg tror han prøvde å ta den også, for dere så det sikkert, dere også. Nå er det altså ikke mer enn 2,5 grader i sjøen. Sikkert 0 grader i lufta. Det er frost kanskje. Jeg tror bare jeg sier takk for i dag, folkens, også at dette var jo en veldig fin dag på sjøen, og fisk ble det også, til og med en svær en. Så jeg er strålende fornøyd. God start på sesongen. Så med denne flotte solnedgangen i bakgrunnen så sier jeg takk for i dag. Så ses vi i neste film. Det er rett før det legger seg is. Jeg ser det sånn en ishinnedannelse der borte. Så jeg tror det er på tide å komme seg hjem. Det er litt dårlig lys her nå, men så jeg vet ikke om dere ser det eller hva det gjør, men uti her så er det altså is. Kanskje ikke så lett å se, men det er masse is uti her nå. Se. Det fryser rundt meg overalt. Og det fryser på båten. Det er is her. Så skikkelig vinterfiske får vi kalle dette her. Det er ikke meg, den er svær. Å, helsiken! Hvis du likte denne filmen, bør du ta en titt på kanalen min. Svær følgefisk, ja! Å, helsiken! Og hvis du liker det du ser, så håper jeg at du abonnerer på kanalen og blir med meg videre på nye fisketurer. Oi, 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 oi! Jeg poster normalt et par nye filmer hver måned. Der har jeg, vet du. Sjekk den da. Og de postes alltid på lørdagsmorgen klokken 8.
ute. Vi ses i neste film. Der!